Da har HV-12 den 7. rotasjonsstyrken fra US Marine Corps på plass. HV-12 leverer et utdanningsopplegg som går på utdanning I nordiske forhold, sommer som vinter. Vi har kjøkkenpersonell, vi har instruktører fra områdestruktur, innsatsstruktur og faste ansatte som ute sammen med US Marine Corps får et meget godt innblikk I hvordan US Marine Corps opererer. Og US Marine Corps får tilbake et meget godt bilde av hvordan Heimevernet organisert og hvordan Heimevernet kan bidra til US Marine Corps sin oppdragsløsning